Hvordan skal vi få noe ut av det å være i medvind? For det ikke noe prestasjon å ha havnet i medvind. Det som en prestasjon, det å få noe ut av det. Det å sørge for at flest mulig kommer i arbeid, at bedriftene gjør gode resultater, at kommunene skaper samfunn som vi kan være stolt av og som det er godt å leve i. Da først kan vi si at det å være i medvind har vært en suksess. Det er jo en gedigen geografi, men vi er bare 2,4% av befolkningen i landet. Men vi sprer oss utover 20% av arealet. Så fra vårt sørste kontor til det som er lengst i nordøst, så er det 900 kilometer. Jeg er veldig glad i sånne slagord som forener, og akkurat det her, sier vi å dele, synes jeg er veldig bra. Vi gledes når andre får det til. Torskefisket startet rundt vikingetida, men det ble stor i middelalderen. Det var da nordlendingene bygde Bergen. Tørrfisk ble det viktigste byttemiddel i Europa. I 1814 var verdien av tørrfisk tre ganger større enn statsbudsjettet totalt var. Nordlaks på Stokmarknes. Skal de bygge havfarmer? Verdens største skip. 1 milliard per stykk. 1, 2, 3 milliarder. Johan Castberg skal ta opp 360 milliarder kroner. Av det skal 235 milliarder gå til staten. Man er usikker på hvor mange turister det er i Lofoten. Man klarer ikke å telle lenger. Men man anslår at det er 1 million i året. 1 million turister i året kommer da til Lofoten. Da må vi utnytte den medvind som er. Plutselig så har ikke japanere penger eller kinesere penger. Men nå har de penger. Det er nå vi må gjøre det. Vi kan ikke sitte på gjerdet og si, æsj, uff, skal vi bygge et hotell som er på 8 etasje? Kan vi ikke bygge bare på 6? Nei, vi kan ikke bygge bare på 6, for det er ikke økonomi i det. 1, 2, 3, blås. Og blås. Vi må ha medvind. Blås. Blås. Vi må blåse i lag. Vi må blåse i lag. Vi må få medvind i lag. Supert. Supert. Tusen takk til NAV for at dere gidd å arrangere en konferanse som setter det å gi folk muligheter på kartet som en veldig, veldig viktig driver for lokalt næringsliv. For vi er en av de små bedriftene som har behov for gode høy. Og vindretningen kan du strengt at du ikke gjør noe med. Men det du kan gjøre noe med er hvordan du står i den. Så det er jævlig enkelt å snu motvind til medvind. Det er bare å snu seg 180 grader. Det er dere som kan gjøre oss bedre. Vi er på vei å bli ganske gode, men for å bli enda bedre så trenger vi dere som krevende så gode bestillere. Og ikke være redd for å utfordre oss. Vi vil det, for vi vil ta det ekstra steget og virkelig bli NAV 2.0. Det er en fantastisk mulighet for oss å vise hva vi kan gjøre og hvilke verktøy vi har. Jeg tror det er skjulte skatter som mange ikke har hørt om. Om det er mentortilskudd, inkluderingstilskudd, lønnstilskudd, om det er kompetanseheving eller hva det måtte være. Dette trenger bedriftene å vite om, for det kan hjelpe oss i den viktige jobben som vi står foran. Vi tar den CV-en, den tar vi helt til slutt. Vi treffer folkene og ser hva de har å by på, rett og slett, av personlige egenskaper. Og så setter vi oss ned og ser på CV-en. Arbeidssøkeren skal være mobil. Og da kan vi, når vi vet noe mer om Harstad-regionen, bedrifter, så kan vi anbefale, tilpasse, veilede arbeidssøkere til å komme hit også. Vi har favnet bredt, og vi har jo invitert jobbsøkere fra hele Hålogalandsområdet, kan vi si, fra og med Narvik og vestover til og med Kvæfjord. For øyeblikket så er jeg helt ledig, men jeg har fått en 50% stilling på Diplomis, så jeg er ute etter mer. Altså, jeg har jo fagbrev som energimontør, så det er ikke så veldig mange ut av oss damer i det yrket. Jeg har lyst til å holde på med data og IT, det er nettverk, service, vedlikehold. Jeg er under utdanning og er på jobbsøking om et par år. Jeg har forskjellige ting. Ja. For eksempel rengjøring og barneomsorgsutdanning og jobbe med mennesker, gamle mennesker.